God dag, mitt navn er Abdur. Hva heter det? Steinar. Steinar? Ja. Jeg ser du var oppe på toppen av den Sankthans God utsikt. åsen her på god utsikt. Men hva har du gjort i dag? I dag har jeg plukket tyttebær. Oi, tyttebær! Og Oi, se der, ja. Sopp, det er så nydelig. Oho. kantareller og piggsopp. Piggsopp, det er så flott. Hvor begynte du i dag å gå på tur? Jeg gikk ut fra Skullerud, tror jeg. Ja, Mm. og så oppover på Skulleråsen, og så kommer du Så her, ned her. Og så ned ut. her. Ja. På Sankthans åsen, og så går du ned til Rostasaga. Ja. Da kan jeg ha sånn vaffel. God vaffel. Tenker det. Ja. Hyggelig å treffe deg I like måte. og snakke med Så får deg, du en god tur. Steinar. Du traff Steinar her på Sankthans åsen i Ostmarka i Oslo.